Jannis hadde invitert fotballgutta til en båttur med muligheter for nærmere studier av det maritime liv. Hallo, Smurf! Velkommen på båt! Hei, hei! Jeg kjenner Jannis litt fra restauranten der vi spiste første dagen. Vi har spist deg en gang etterpå også. Han lagde show første kvelden også. Trying to find some octopus. That's the target. Han har vært ute og dykket litt, og skulle vise oss hva han hadde funnet for noe. Det er noe av det ekleste jeg har sett, og det var ikke noe bedre å ha det på kroppen, for å si det sånn. Når han skulle prøve å putte den opp i shorts min, da fikk jeg panikk, altså. Det var ikke mye moro. The small one will drop after in the water, and the big one will be very delicious. Krøkkebolla! Jannis, han er jævla kul. Jeg tror han liker å få oppmerksomhet og vise seg frem for andre mennesker. Oh, my cell phone, eh? I find it in the end. Hallo, kapten! Hallo! Hallo, hallo! Nei, nå har vi kjørt rundt en del av denne øya, og så skal vi ha en times pause nå. Så det skal bli godt å komme ut i Madna nå, for nå er det rimelig varmt. Prøv å komme oss ut, eller? Kul. Du fant barnestørrelsen, eller? Ikke mobb meg og barnestørrelsen, da. Jeg tar klaske til deg litt, eller? 1, 2, 3. Jeg ser ikke baden, jeg skal se på de andre bader. Ja, hallo, lille delfin. Pablo. Pablo. Hva skjer da, Pablo? Jeg har badet mer enn nok til ferien enn jeg har gjort på mange år. Det er bra, Tom. Ja, da kan man fortsette å bade. Hvorfor gjorde du ikke dette med en gang du kom? Snibla ut. Var det noe lunsj på den siden, Tom? Jannis er en kongeperson, og det var morsomt at han dro oss med på den turen her. Jeg synes det var stort. Nei, det mannskapet der var helt topp, altså. Det var liv hele veien. Hei, alle! Hei!